Training hätte ich überhaupt dafür entscheiden. Und das bedeutet, die Rüste. Er tok i. Ja, innlegget da. Og det er 2-0. Det er 2-0, og det er høyrebekk Vidu Anessa som skårer etter glimrende forarbeid av Nicolas Johannes Nunes Godoy. Thank you.
Det bak seg før den kom til Scheid. Da det gutt Rian Hopen som spurte 75 kamper i Eliteserien. Start og tilbyr seg et ordentlig overtak foreløpig her. Fly frem og tilbake. Sikkert vanskelig for dommerne og holde noen linjer på. Spesielt det med holding. Nydelig spill her av Scheid, men så får Essa setter den, Yusuf. Heid fortsetter han videre på sin venstre side. Scheid kontrollerer. Frido Anese utfordrer. Går forbi. Og får. Esse. Ja, det Ja, greit helt til Rognve vinner ball fra Soklovski. Okay.
Asam. Nå har vi to skjeitspillere, det blir for vanskelig. Skjer den taklinga, og Ahmed kan komme for seg. Han har med seg få spillere framover. Kua ledig inne I boksen. Drar av tre bakker. Det fint gjort. Får til en avslutning også. Ja, fine detaljer. I kampen mot Tynset, eller en av de tre. Lang opp. Yeah.
Skeid nå. Jeg synes Dogman har vært veldig god enn I andre lange. Klarer Martin Pettersson hjemme å få tak I den, og så det Tapas Hall som nesten klarer å komme forbi ESA. Da hadde det vært... Vender fint av Rido Vanessa. Setter fart. Og går ned. Egentlig god mulighet for Martin Fasting. Kaptein Åsarø. Rido Vanessa. Skeide, de stiller med Idar Nordby Lusgaard I mål. Mats Andersen, Tom Even Skogsrud, Rydvan. Har også Nessar Chaudhry der oppe, og ikke minst Veiby som kommer på venstre. Han får Skeide komme seg I posisjon. Essa, nydelig jobber opp den, og klar. Nå kan de komme igjen. Ser Hassan bruker fantasi. Nå fordrer Skeide bekken. Thank you.